Det er bare lite små sånne... Ok, hva er det vi ser her? Frimerker. Her ser vi starten av kampen. Her har det gått bare... Noen ganger så starter jeg med 1 minutt og 16 sekunder, står det oppe i hjørnet. Det er bare en sånn oversiktsbilde. Og så gikk det bare 2 minutter, og så fikk Jagge... Nisha var den etter for Viking. 1-0. Etter 2 minutter bare, og det var jo... Og så har Rosenborg en sjanse. RPK-mulighet, skrev jeg der. Jeg er ikke bestandig. Jeg får med meg hvem som har... Og her var det tegningen nummer 4. Svensson blitt dyttet, men han dømte ikke straffe, ikke sant, inni til 19 minutter. Og der hadde Viking en sjanse igjen. Skudd Viking langt utenfor, var det? Langt utenfor. Så kommer vi ned til skåringen til Bakenga. Ja. Mål! Og da noen ganger tegner jeg Bakenga mål, ja. 1-0. Da tegner jeg noen ganger 2 av de målsituasjonene, da. Før vi ser noen ganger fra. Ja. Og der i 38 minutt, der har Rosenborg en stor sjanse igjen. Godt langskudd av Svensson, ja, som keeperen slår til corner. Og der har vi også en i 46. minutt. Jeg tror ikke 8. minutt. Bakenga blir litt skadet, forsøk på brasse. Ja. Og her har du hele kampen gjennom, hvis du ser ut her. Det er første omgang, og så er andre omgang her. Og da har du, hva ender det med her? Det ender med, på siste så står det Rosenborg får antagelig bronse, men så stryker jeg, så har du for i bronse. Bra! Der går det liksom rundt og sier takk for til publikum og sånn, og viker til kjernen og sånn. Men du gjør ikke bare det her når du kikker på TV? Du gjør det, du har faktisk tegnet det etter at du hører på kampene på radio nå. Ja, jeg har noen sånne også. Jeg har noen når det ikke... Men det må være litt mer utfordrende. Ja, da blir det... Det er ikke bestandig stemmer da, ikke sant? Så bra som... Det er ikke bestandig de her stemmer heller, men... Vi kan se om jeg har en i... Jeg tror jeg har noen her, ja. Da må jeg se etter i systemet her. Aris Rosenborg, kanskje den. Jeg bruker å stå i begynnelsen av kampen, ja. Om når jeg skriver via satt 4 direkte. Jeg skriver ofte hvor, hvilke kanaler jeg ser på og sånn, eller om det går RBK Ålesund, TV2 direkte. Da må jeg leite litt også. Kroatia, Norge. Det er kanskje den, og ikke gikk. Treningslandskamp. Radiosporten, ja. Den er fra radioen. Kroatia, Norge. 12.10.10. Ja, det er cirka et år siden, det. Nå skriver du opp lagoppstillingen. Noen ganger gjør jeg det, hvis jeg får, eller har oversikten, eller får. Noen ganger gjør jeg det. Og så... Og da blir det litt mer utfordrende å tenke situasjonen. Ja, for du ser, for det er ikke bestandig de reporterne er like flinke til å forklare situasjonen. Så, men jeg titter litt på sportsrevyen om kvelden, da. Eller tar noen ekstra tegninger på, fra nyhetssendingene, som jeg får de, hvis det er sjans, så tegner jeg de målene på nytt, hvertfall. Men ellers, ja. Men det må jo gi deg noe glede i å gjøre det her. Ja, det må jo det. Jeg skjønner ikke... Det er fordi at jeg i studiene mine, helt fra jeg gikk på kunstskolen i Trondheim på 70-tallet, så tegnet vi jo noe som heter kroki, hvor vi tegner raske skisser av menneskekropper og sånn, så jeg har jo det innebygd i meg, at jeg kan tegne ganske kjapt og få til noe sånn menneskekropper. Men det her blir jo nesten bare krusduller på slutten, ikke sant? Men jeg ser noen av de bildene fra EM, der er det kommet inn i gang. Da var det så... Var jeg oppe i en sånn 70, 80, 90, 100 tegninger på slutten per kamp. Sånne små tegninger. Og da, det blir en tegning per minutt, omtrent. Så jeg husker enkelte kamper da, hvor jeg nesten ikke visste hvilken vei det ene eller andre laget sparket. Eller, ja, det gikk veldig... Og jeg så kampene på nytt noen ganger, og husker ikke at akkurat det var sånn kampen var det. For han er så inne i selve prosessen. Inne i selve... Men neste år så kanskje du kan få tegnet et Rosenborg gull, kanskje? Ja, det har vært noe. Men det har du vel allerede gjort også, sikkert? Ja, hvordan gikk det i fjor igjen? Ja, vant du i fjor? Ja, jeg har jo fjoråret. Ja. Jeg har
to-tre siste årene har jeg fulgt med Rosenborg I nesten alle kampene. Jeg har